Før du lærer deg LATV, det viktig at du har en god trikseteknikk, og at du får til flere jorda rundt på rad. Første touch har alt å si. Få høyde på ballen, og gjør et lite hopp, så du får nok tid til å gå to runder rundt ballen. Det viktig at du ikke faller bakpå, da det vil bremse bevegelsen og gi deg dårligere tid.